Nei, jeg er noe slekt, fatta. At jeg liker å... Skremme folk! Så de ble skremt, ja. Stilt! Nå kommer en Josef. Nå skal de få se. Vart du skremt nå? Ja. Han ble skremt, ja. Hos alldeles. En av de første er skremt. Det var han her. Det var i april 74. Men han ble ikke noe særlig skremt, nei. Men så i påska i fjor, ser jeg her. Da skremte jeg mann. Så her, ja. Men så ble det stilt ut på sommeren. Og så ble det valg ut på høsten. Og da skulle de stemme bort på skolen her. Og da gikk de forbi her. Da skremte jeg vattnet en 12-14 stykk. Da de gikk forbi. Så nå! Var du skremt, ja? Jo, hun var skremt. Ja, hun var skikkelig skremt, ja. Først i 1996. Det var en fin en. Ja, jeg var til sammen skremt en 15.413. Ja, det var... Han fester denne hundelappen her med en vanlig treklype. Og så har jeg fulgt denne lina her nå, hvis du kommer, og det skal jeg få se. Så gjengen oppe mellom denne trinsa her. Og så tek lina veien innåt i skaven her. Og så innpå her, hvis du kommer. Her ser du, lina kommer til. Nå går ned her. Så spent for å kjenne hagla her. Og så... Men det er bare siktig når den... Kjøp, du kjenner! Ja! Stilt! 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 Hvor kjenner den? Ja, du tenkte at du sitter der. Når man kom der så skulle jeg høre at det kan komme til å være naturlig når det skal være slik. Nei, så der du! Jeg hengde 100 kroner på en snor midt ute i skogen. Kan det være noen som har funnet sjøen her? Med klia og lommebok og alt? Og så har de hengt av pengene til tøk her, med klesklippa som en sannskott har en pose på siden der. Og så fikk jeg se på klokka. Så måtte den fly. Og så glemte den at det er 100 kroner her. Om jeg tar den 100 kroner der, så vil vi ikke savne den. Men, kan det være at den sitter på kroa der og drekker opp alle pengene? Og så skal han betale siste ølen, og så har han ikke mer penger. Så sier han til krovetten der at... Et øyeblikk, sier han. Jeg har 100 kroner hengende på en snor oppe i skauen. Skal bare hente dem. Kjemmer snart. Da kommer han vel der. Kort øyeblikk. Men, det kan jo være at det er karen på gården der borte. Som har hengt opp penger til kemneren. Kanskje han er bortreist. Har han hengt opp skattepengene her. Men, det kan ikke være galt av meg å passe på den pengene. Så kan jeg jo sette meg borte i veggen her og vente. Så kommer det kanskje en kar. Og hvis han spør etter pengene da, han første som kommer, så skal han få pengene. Men hvis ikke, så drar jeg inn til byen med dem. Men, du vet ikke det. Oi! Det er noe som prøver du med her! Han ble skremt, ja! Han ble noe skikkelig skremt!
4. oktober 76, pluss 8. det er lik 96. Skikkelig skremt!